Hei, velkommen til Skadedyrbutikken. Jeg heter Trond. I dag skal jeg vise dere et produkt vi selger veldig mye av. Og det er da skremming av for eksempelvis, som du også ser på bilder her, det er da mot katter, fugler, rev, rådyr, til og med hunder. Og det som er med denne her, den tåler vær og vind, så den kan stå ute. Og så følger det med en anordning, sånn at du kan få den litt opp fra bakken. Da kommer den. Sånn, setter den på der, og så er det bare å trykke den her anordningen ut, og så blir den dratt ned, men du skal ikke dra så langt som jeg gjorde nå, og så skal den stoppe der, og så får du festa på den, setter du den ned i bakken, og så skal den gå på batterier. Samt at det følger med en ladekabel, eller ikke ladekabel, beklager, men det er en ledning hvis du ønsker å bruke den bare på ledning. Men hvis du skal ha den ute, ta deg bryet med å bruke den på batterier. Da er det her sånn, og du skruer opp to skruer her, for at den skal være ekstra vanntett, og så er det bare å sette i batteri, og det er batterier som du bruker i brannvarsleren. Og den går da på forskjellig, den går på ultralyd, og så går den på vanlig lyd, og så går den på blinking. Ultralyd vil si at det er lyd som ikke høres av mannen i gata, men du kan også ha den på en lyd som høres og flashes. Og det er jo enkel matematikk. De hører det og blir redde. Når det gjelder katter, så er det litt vanskelig. Alt av skremming av dyr er litt vanskelig i forhold til om de har tilhørighet der, vært der veldig, veldig lenge, at de har så sterk tilhørighet at de nekter å rikke på seg. Men har du et påbyggende problem eller noen nye ferske katter som ikke er så, eller som er litt redde, så fungerer den her helt suverent. Og så er det slik at når du har oppnådd resultat, så ta den inn, og så får du problemet igjen, ta det ut, jobb litt med det, så ikke han står ute hele tiden. Ta den inn, og da holder den lenger også. Så, lykke til!